Hallo igjen. Her var vi tilbake på det som er i ferd med å bli en gård. Her er hagen, og så har jeg siden sist satt opp gjerder, sånn for å holde masse med elendighet ute herfra. Og så har jeg bygd en ganske rette vei. En slags motorvei, rett frem og til høyre, for at vi skal komme oss ut og inn. Men før vi gjør noe mer i dag, så skal vi gå og prøve å skaffe oss både litt ull, og vi skal prøve å skaffe oss litt fjær. For hvis vi skal ut og bevege på oss etter hvert, så kan det være greit å ha med seg pil og bue. Og for at det skal være pil og bue, så kan det ikke bare være bue, det må være pil og bue. Først skal vi høste noe korn her. Det er alltid en festlig ting å gjøre. Da kan dere være med og se på det, på at dette kornet som dere nesten har vært med å sådd, det har dere for så vidt ikke. Det har nå blitt til menneskemat, og dyr også for så vidt. For korn er veldig greit å lokke både sauer og kuer med. Så vi får ta med oss litt, og så kanskje vi kan bidra til at naturen går sin gang, og det blir flere sauer, og det blir flere kuer, fordi det er sånn at disse dyra, de får ikke barn hvis ikke de får mat. Det kan vel være noe i. Det er vel sånn kanskje flere steder, at den dør må være igjen, for nede der bor det mye løye. Sånn. Der har jeg kornet fra før. Sånn, og der er saue klipperen, og så skal jeg ta med meg halvdelen av de, tror jeg. Og jeg har brød nok for dem. Og så skal vi ta og gå av gårde, og først skal vi spise den. Så skal vi gå av gårde. Jeg vet hvor sauen er, men jeg aner ikke hvor hønsa er henne. For å få fjær, så må vi finne høns som vi kaller ender, det vil si vi kaller de for antoner, og det har jeg i grunnen. Det er Q1. Hvor er det blitt av Q2? Hei, hva har du gjort av Q2? Han har tuklet seg langt av gårde. Ja, ja. Det får noe så vær. Det er masse med kuer oppi her, men det var liksom Q2 jeg skulle ha tak i. Men se, fikk vi med oss denne her klipperen. Yes, sauklipperen er her. Så nå skal vi klippe sauer. Hallo, sau. Du er en slektning av Frida Får, ikke sant? Så på en måte er vi gamle kjente, for vi dro av gårde fra et fjell som ligger et eller annet sted langt sør, på tross av at det her er jo da havet langt sør, så det er nok først langt sør og så en helt annen vei, hvis man skal være helt vekk. Det kan man se på kompasset, viser rett til høyre, ja, der borte en plass, langt, langt, langt bak der, der ligger vårt fjell, og kanskje skal vi en gang ta og besøke det, og jeg har ikke tatt med meg et, jo, der har jeg, det kan vi ta. For vi kan ikke slå i hel høner med diamantsverd, det får være grenser. Det var det, det var fjær. Sånn, så lat vi som ingenting, vi kalte ikke han Anton, for han skulle vi sende over til de evige jaktmarkene, der døde ender går og leit etter mark.
Det er derfor dette jaktmarker, fordi at der leter de etter mark. Her står den, og så må vi passe på at vi kan se hjem, ikke sant? Der borte har vi et tårn med en fakkel oppå, for vi vil, her var det sånne små, men de har vi egentlig tenkt å lokke med oss hjem en gang, så vi må passe på at det er i hvert fall to tilbake. I hvert fall to høner tilbake når vi har tatt for oss. Sånn. Dere om det. Ok, ok. Men, vi skal gjøre en vri. Haha. Vi skal gjøre en vri. Hvor gjorde jeg den der greia? Den jorden. Ja, samme kan det være han står der. Sånn. Den himmelen. Og så tar vi og slår litt kras. Det hadde vi ikke klart å gjøre uten jord. Men jeg går retorisk. Jeg tror at det blir mer sids hvis jeg slår med jord enn hvis jeg for eksempel slår med spade. Det er bare tull. Byggmesteren pleier å bli irritert når jeg sier det. Så det er for så vidt i hvert fall en vits i det. Sånn. Vekk du, og så skal vi ta og se her, hvor er den andre høne? Se her, kom igjen, høns. Sånn, ja, sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Da blir det små kyllinger. Der var det to små. Har du sett? Det var fantastisk. Da fikk vi egg også, fordi at vi hadde vært så greie at vi bidro til slekters forlengelse, eller forøkelse, eller et eller annet. Hvor ble det kuene? Hva dere også har? Vil dere ha kylling? Sånn. Og du også. Kom her og treff kona di. Sånn, ja. Kom og se. Der var det liten. Ja, der kom han. Haha. Men disse sauene som jeg drev og klippte, de er helt åpenbart den veien. Nå begynner jeg å få tak på dette her. Ok, ja, du vil forferdelig gjerne bli mat. Det var veldig fint, tusen takk. Sånn, sauene var, og sauene var borti der. Sånn, for folk med begrenset orienteringsevne, er det alltid greit når det er et lite fjell som man kan se på avstand. Og særlig hvis man har plassert et tårn oppe det fjellet. Men har du sett på de sauene, de er allerede fulle av ull igjen. Men nå skal vi ta og finne litt grann. De skal vi ikke slå ihjel. Så tar vi vekk det sverdet. Og så gjør vi sånn. Hei du sau! Come on! Hei! Fridus, come on, denne vei. Her skal vi ha en liten party. Sånn, ja, sånn. Jeg tror ikke du, ku, skal blande deg opp i dette her, fordi at dette er for sheep only. Se, der ble det lite lam. Tenk at det er noen spiser de stakkars med lammene. Ok, men vi tar i hvert fall ullen dere, så de at de kan tenke oss at vi vil ha noen hvite vegger i huset vårt. Og spoiler! Spoiler alert! Hva er det her? Det er i hvert fall et egg. Det var fryktelig tungt å komme til. Se der. Da kan dere se det at det er en ann. Jeg sa jo det var en ann. Og det der, det var derimot en solnedgang. Den hadde jeg ikke helt beregnet, da må jeg gå hjem. Denne vei. See you soon. Vi skal ta og få noen flere kuer også. Bare vent. Dere må, ja ja, nå kan dere gå ut, ja, for nå har vi tatt liv av alle zombiene, men det kan være til å spåne noen skjeletter og greier her. Man har ikke tatt noen skjelettspåner vekk. Hallo? Ja, der!
Det var den. Veien våres. Hjem og sove, hjem og lage seng. Og her er porten åpen, og det er kveld. Hvor er vaktmesteren? Vaktmesteren har ikke lukket porten, og det er kveld. Vet du, må jeg sove med. Sånn. Nå har vi ikke tid til å tulle rundt med all slags underlige skapninger som egentlig bare har kommet for å slå oss i hjel. Hvor skal man ha de der henne da? Vi tar de oppi der. Men tre av de skal man ha her. Sånn. Og de skal bare ha oppi der. Det heter ikke de, det heter fjerde. Og så skal vi ta og legge resten. Nei, vi skal ha med de. De kan vi legge tilbake. Og den kan vi legge tilbake. Hvor kom den fram? Jeg har ikke tatt noen sånn nå. Samme det. Bygge seng. Reiseseng 2. Vær så god, Daril. Tusen takk. Så er spørsmålet hva vi skal gjøre nå. Det skal jeg fortelle. Nå skal vi steke poteter. For poteter har vi en brød av, og poteter skal vi alltid ha en brød av. Og stekte poteter er veldig godt. Man blir muligens litt dumme og litt tjukkere, men de smaker godt, og du blir mettet. Så det er du. Kan man se hvor mange poteter det ble? Det ble mange poteter. 64 pluss 28. Ren skjøl. Og en poisonous potato. Det betyr at den giftige, den skal vi ikke ta. Men vi skal plante ut igjen poteter, for vi vil jo ha en annen gang også. Dette er jo en grønnsaksfarm som til slutt skal sørge for at vi slipper å spise kjøtt i det hele tatt. Vi skal bare sitte og knaske på brød og poteter, og forhåpentligvis også, hei, kom igjen, også gulrøtter hele dagen. Og det er ok med gulrøtter også. Det er to måter å få gulrøtter på, og vi har foreløpig ikke klart noen av dem. Og det er den ene måten, det er å finne en village der de dyrker gulrøtter, som de da av en eller annen merkelig grunn ikke gjorde i vår village, og så var det ikke kull her. Det er det rareste jeg har sett, for det har jeg alltid i den treen. Så du må kikke her, er kull, nei, der er kull, ja, ta alt det kullet der, sånn. Vi har ikke egentlig så mye kull, vi har bare en stakk til i tillegg til de 32 her. Vi må se. Koke poteter. Steke poteter heter det, og vi kjører. Sånn. Så skal de bli fine og stekte, så kan man ha dem med som mat når vi drar vår vei. Så er bare spørsmålet hva vi da skal gjøre i mellomtiden før vi reiser, og hva slags forberedelser vi er nødt til å ta. Egentlig så hadde jeg tenkt at jeg skulle prøve å lokke dyr hit, før jeg begir meg ut på denne reisen for å finne gullrøtter og bøker. Det er jo ganske fristende, egentlig. Men det er tungvint å få med seg dyr. Og jeg er litt i tvil om hva jeg skal gjøre først. Der svever det et tårn. Det er helt sikkert noe som byggmesteren kommer til å betrakte som et avvik ifra byggeforskriftene.
tårn skal ikke sveve i løse luften, men dette er et slags fantasy-tårn. Vi kaller det for et fantasy-tårn. Dette er fantasy-tårnet vårt. Dette er et tårn på den andre siden av virkeligheten, og derfor så henger det i luften og svever ved hjelp av magi. Det skal bli veldig høyt etter hvert, men jeg tror ikke jeg skal gjøre det riktig ennå. Vi mangler jo hus også, fordi vi går og venter på byggmesteren, som for øyeblikket er på skolen, så han kan ikke hjelpe i det hele tatt. Men en eller annen dag så går det vel an å få lukket en håndverker til å sette opp et hus. Det er ikke det at jeg ikke kan bygge huset, jeg kommer muligens til å bli nødt til å bygge huset selv. Men det er noe med at det blir ganske fint når fagfolk gjør det. Så skal jeg i mellom 10 år skaffe han mer ull. Kanskje han blir fascinert av muligheten til å bygge med noe annet enn oak og ting. Vi må se. Er den i reserve, og den i reserve, og da tror jeg resten skal få lov å stå der og steike, mens vi går på en prøvetur, og her har du, den skal ikke være der. Hvis du hopper på disse her, du kan godt gå i årgang, men ikke hoppe. Der hoppet jeg bein, den kommer til å bli gråse, ødelagt, men så fikser man igjen. Ødelar man noen der også? Den også ødelar man. Dette, det gjorde man dels ikke, den bare var litt tørr. Så er spørsmålet om ikke vi skal begi oss den veien der. Hva skal vi se? Går solen henne, den er midt over der, ja. Da kan vi ikke vite, altså jo, vi vet at vi vet at solen gikk ned borti der, det er vest, da er det øst, da er det nord. Da skal vi gå nordover, og så skal vi se om vi kommer noen fornuftige plass i første omgang. Og hvis vi kommer til en fornuftig plass, så skal vi gjøre fornuftige ting på den fornuftige plassen. Og hvis vi ikke synes vi kommer til noe annet enn en endeløse skog, da skal vi gå hjem og begynne å vurdere og samle på dyr, og lage dyrinnhegning og alt sånt, og så skal vi få et enchanted diamond sword. Sånn at når vi begir oss ut i verden med behevet jord, som vi går nå da, så kan vi i hvert fall forsvare oss ganske ettertrykkelig mot de kryperne som kommer. Et skikkelig diamond sword bør ha knockback, for og akkurat som en bue bør ha push, er det vel det heter det? Der borte, så lenge vi kan se den, det fjellet der, så vet vi hvor vi er. Og det får vi bare hvis vi enchanted. Da gikk jeg på vann igjen. Det er flere episoder siden jeg har gjort, og det er flere episoder siden vi har dratt noe sted i det hele tatt. Og gjett hva vi kom til. De som har vært med så lenge at de har sett episodene før vi kom, wow, før vi kom fram, oi, her var det fint, de har sett at vi har gått i bjørkeskog før, og at det var ganske langtekkeligt og ganske varig. Se her, du må se, wow, langt ned, langt ned. Der hadde jeg ikke dødd usikt da. Nei. Sånn. Ja. Men må ikke glemme den. Vi vet jo at den var rett nordover.
Disse her, det er også sånne høner som jeg kaller ender, som jeg kaller høner. Nå skal vi ikke gi dem navn, for nå skal vi samle litt mer fjær. Når først de går her og spankulerer og utfordrer skjebnen. Her kommer skjebnen. Velkommen til oss. Takk for det. Kan vi se. Nå skal vi klatre opp. Han unnslapp. Og himmelen, har vi vært her før? Da var han jo kjent med dette. Har vi virkelig, vi har ikke vært her før vi kom med båt. Vi har ikke vært her før. Nei, det var bare skog og skog. Og der borte ligger landsbyen. Ja, det var fint. Da skal vi i hvert fall se hjem. Og der kom månen opp. Da er det øst. Da er det ikke nord. Da er det nord. Ja, og det stemmer jo. Men det er ingen ørken der så langt jeg kan se, og ingen store sletter. Og nedi der har vi havet, for det var den vi kom for. Og der borte i øst er det bare skog, og der borte i vest, der er det bare hav. Så vi trenger en ny strategi. Vi skal sove. Sånn. Da skal vi gå veien ned igjen til bondegården, og så skal vi gå hjem, og så skal vi tenke oss om, og alt det der med vi skal spise fisk. Bare spise potet. Bakt potet, to stykk. Da er det bare tre sult i disse bakte potetene. Til en del blir det jo en del av de da. Av en korn så kan du bare, så må du ha, du må ha tre korn for å lage ett brød da. Men en potet for å lage en potet. På den andre siden så planter du ikke korn eller så kornet. Det gjør du med den tar du vekk. Det er frøer du. Du sår sånn at du får for så vidt litt mer. Av kornet, men så trenger du mer for å lage brød. Kan vi se. Kan vi finne frem godsaken igjen her, folkens? Kan vi se om dere kan klare å ha pakket det selv, om dere har nettopp har kledd av dere. Det hørtes litt rart ut, men ok. Sånn. Og sånn. Og sånn. Og så skal vi se. Her borte er det flere sauer her. Nei, ikke du. Du da, var det du jeg hadde her? Der. Og den. Sånn. Så skal vi se om vi kan bidra til økningen av kubestanden i verden. Kuebestanden var her borte for et lite øyeblikk siden, og der er det en av de. Men jeg er mest bekymret for at Q1 har blitt vekket ifra. Der er det regn, og hoppla, der var det regn. Og dere skal få lov å være der, for det er dere jeg skal lukke siden. Der kommer en liten kalv. Yay! Den er så liten at den heter ikke Q, den heter P. Ja. Kom on, lille P. Ja. Du kan få lov å være med hjem, fordi at vi skal ikke slakte kua med. Jo, det skal vi jo sannsynligvis når ikke vi finner ørken inn likevel. Ja vel, da snakker vi ikke mer om det så lenge kalven hører på. Da går vi hjem igjen og sier at dette kan da mulig ha blitt en forferdelig lang episode som jeg trenger å drive og kutte på etterpå. Sånn som jeg måtte bein tidligere her. Det merkte dere kanskje, er det sant? Så da sier vi ha det bra, og dette var denne gang, og så møtes vi ganske snart, forhåpentligvis.